Peugeot 308 jo en kjent og kjær bil. Nå har den kommet i en ny utgave. Sjekk den design og sjekk den fargen. Men det som mest gledelig for oss at nå den endelig tilgjengelig i elektrisk utgave. Og som vanlig så får du den både som kombi- og stasjonsvognutgave. Det koster det samme, så den snertne lille kombien som vi kjører her på 4 meter og 37 centimeter blir kanskje ikke den du ser mest på veien. Peugeot 308 får du bare i GT-versjon i Norge. Heldigvis for deg, for det en topputstyrt utgave. Du får seter i skinn og Alcantara, bare høydejustering her. Manuell justering frem og tilbake og av sittepukta. Du har elektrisk justering av rygg og høyde på førersiden riktig nok. På passasjersiden så det bare jekk, men på begge sider så får du faktisk korsryggstøtte og massasje. Peugeot har jo de siste årene hatt en veldig spesiell sittestilling. Du sitter med rattet mellom deg, et veldig lite ratt med flat topp, egentlig flat bunn også. Og det for at du skal kunne se instrumentpanelet, som for øvrig det kuleste på bilmarkedet i dag. Det tredimensjonalt, og du får det i masse kule settinger bare du trykker på blinklyshenderen her. Oppsettet på rattet jo likt alle andre Stellantis-biler. Veldig enkelt og greit å forstå, og her har de laget en kul design som det også mulig å kjenne hva du skal gjøre. Veldig bra. All info får du stort sett på 2 10-tommersskjermer. Veldig enkel design på det, men det Peugeot har prøvd å gjøre det litt kulere enn konsernsøskene sine. Og nå har den fått besøk av touch-knapper her, som snarveier inn i forskjellige menyer. Virker ganske kjapt, i tillegg så har du knapperad her nede også. Det eneste vi savner egentlig ratt- og setevarme. Har til og med manuell volumknopp der. Det nok veldig mange som liker. Midtkonsollen faktisk også hakket smartere enn Opel Astra som vi testet her om dagen. Bygget på akkurat samme plattform, så her har de hatt muligheter. Her har de lagt ladeplata her oppe, enkelt og greit å putte inn. Samtidig så har man fått et ganske ordentlig rom her, som det 12 volts uttak og en USB-C. Startknappen må du holde litt kunstig lenge inne, og bilen bruker litt tid på å starte, så du blir litt utålmodig når du skal sette den i revers eller drive. Klagde litt på den P-knappen her. Kunne gjerne bare hatt regenerering på ett ekstra trykk på den der, så hadde det vært enklere uten å se ned. Ellers så har du jo kjøremodus. 156 hester og 270 Newtonmeter når du har i sport eller kickdown. Så har du 136 hester vanlig, og så har du 110 på eco-mode. Da mister du også aircondition, men du beholder varme. Koppholderne kan du jo dekke for hvis du ønsker det. Har et lite rom her. Og et lite rom her også med USB-C. Hanskerommet faktisk overraskende stort. Dette en førerorientert bil. Jeg 1,89 høy og må tre føttene mine ned i det bitte lille rommet som igjen her, når jeg har stilt det setet til meg selv. Det tyder på at Peugeot har valgt at føreren skal sitte lavt, i det minste. Et ganske breit armlene med 2 koppholdere, til og med justerbare. Litt rom til en penn eller et eller annet der. Så har du ventilasjon som du kan slå av og på, ikke stille temperatur. 2 USB-C. Det ikke flatt gulv her. Jeg tror nesten ikke det meningen at det skal sitte noen i midten, selv om det faktisk et setebelte her da. Alle har faktisk hvert sitt håndtak i taket. Til og med føreren. E308 ikke bil for barneseter dersom du litt lang. Jeg kan ikke sitte foran her med bakovervendt barnestol. Men det klart, du alene i bilen, kan du sette stolen der. Det plastikk bak her, som gjør at du tåler en del sparking. Det ganske kort avstand her også. Men test bilen før du kjøper den. Kan jo hende passer deg. Åpningen finner du i sprekken her.
ikke elektrisk luke. Bagasjerommet er bare på 361 liter, så vi får plass til de to mellomste koffertene våre. Og 1,35 liter. Hvis du ønsker større bil, så får du gå for stasjonsvogna SV, som er 27 cm lenger og har 548 liter. Du kan forresten se på testen av Opel Astra sportsturer over her. Så vil du se noe veldig tilsvarende. Du kan slå ned selvfølgelig begge setene 60-40, og så har du en liten skiluke her også faktisk. Så helt upraktisk er den ikke. Det var bra med lastekroker også, 4 stykker. Så har du et lite rom under her, men du skal være veldig flink hvis du skal kunne få noen ladekabler nedi der, altså. Peugeot 308 GT høres så veldig rått ut. Derfor så skulle jo den lille forhjulstrekkeren her hatt litt mer enn 156 hester og 270 newtonmeter å rutte med da. For bilen i seg selv er ganske kjøreglad og morsom og trivelig å kjøre. Komfortabel, stillegående, men også litt trivelig. Derfor savner jeg kanskje litt mer effekt. E308 har jo fått det nye batteriet som er 54 kWh kontra 50 kWh før. Netto, altså til bruk, er 51,5 kWh. Det gjør jo at den bilen her skal klare 413 km i rekkevidde, altså rett over de kritiske 400. Det gjelder jo selvfølgelig om sommeren, ikke nå på vinteren. Da har den også et oppgitt forbruk på 1,27 kWh per mil. Mens vi nå, når vi var ute og kjørte i 8-10 minusgrader på tørr asfalt, oppnådde 1,66 kWh per mil. Det kan variere veldig på de bilene her. Vil nok si at vi var litt heldige med forbruket der. For på motorveien så klarte vi faktisk 1,97 på forbruket. Og det vil jeg nesten anse som litt lavt i forhold til Opel Astra som vi nylig prøvde med akkurat samme drivlinje. E308 har vel ikke akkurat verdens raskeste ladehastighet, maks på 100 kW, og jeg har testet alle disse bilene, men jeg har aldri fått noen bil til å lade så raskt som denne her. Jeg rullet inn på ladestasjonen med 4% på batteriet. Da var det 10 minusgrader. Bilen var god og varm, men han spratt rett opp i 103 kW fra start og holdt faktisk over 70 kW helt til jeg nådde 50%. Det er jo ikke spesielt mye, men til den plattformen her så er det faktisk ikke så gærent. Men vær obs på at her har nok jeg hatt litt flaks. Se litt på de andre testene våre av Citroën, Opel og sånne ting, så vil du se et litt mer nyansert bilde antageligvis. Så hva synes vi om Peugeot E308? Jeg liker veldig mye av det jeg ser og føler. Digger bilen å kjøre, liker utseendet, liker mange av løsningene her. Har masse sikkerhetsutstyr, holder deg fint i linja på motorveien, selv når det er ganske dårlig vær. Du har filskifteassistent faktisk også i denne bilen. Og du kan også slå av ESP-systemet delvis hvis du er på vinterføre og bilen ikke struper seg ned på effekt. Da kan det være litt ålreit å få skrudd på det igjen. Så det er veldig mye jeg liker her. Men man merker jo da, spesielt på vinterføre som vi kjører nå, at den eCMP-plattformen den bilen her er bygget på, den har sine begrensninger på rekkevidde og ladehastighet. Så hvis det er viktig for deg, så er neppe dette bilen. Men til daglig kjøring under 20-25 mil på vinterstid, så hvorfor ikke?